Velkommen. Vi skal nå se litt nærmere på totallsystemet. Det kalles også for det binære tallsystem. Totallsystemet er et plassverdisystem, akkurat som titallsystemet. Der hvor titallsystemet har økende 10-potensen, 10 nullte, 10 første og så videre, på 1er, 10er, 100-plassen, så har totallsystemet grunntall 2 i potensen. Og den første plassen, den har verdien 2 i nullte. Den neste plassen til venstre er 2 i første, 2 i andre, 2 i tredje, 2 i fjerde, og så videre. Så hver plass har da en 2-potens med økende eksponent. 2 i nullte, det er jo 1. 2 i første er 2. 2 i andre er 4. 2 i tredje er 8, 2 i fjerde er 16. Så i titallsystemet så har vi jo da 1, 10, 100, 1000 og så videre. Mens her har vi da 1, 2, 4, 8 og 16. La oss skrive et binært tall. I det binære tallsystemet så har vi kun to tall tilgjengelig, nemlig 0 og 1. Så i hver av disse plassene så kan det enten stå en 0, eller det kan stå en 1. Hvis vi tar det binære tallet 1, 0, 1, 1, 0, la oss se hva dette blir. Plassen til venstre, der ser vi at vi har et 1-tall på 2 i fjerde plassen. Da har vi 1 ganger 2 i fjerde. Pluss 0 på 2 i tredjeplassen. Altså, det står verdien 0 på 2 i tredjeplassen, så der er det ingenting. Så har vi en ener på 2 i andreplassen. Vi har en ener på 2 i førsteplassen. Og vi har en, skal vi se, her skal det være en pluss. Og vi har en 0 på den siste, 2 i nullte plassen. Det betyr at vi har 1, 2 i fjerde, det er 16. Det er 0 på 2 i tredje plassen. Så får vi 1 på 2 i andre plassen, det er 4, så der får vi 1 ganger 4. Så har vi 1 på 2 i førsteplassen, pluss 0 på den siste plassen. Så dette tallet er da altså 16, pluss 4 som er 20, pluss 2 som er 22 da, i titallsystemet. Så det binære tallet 1, 0, 1, 1, 0 i totallsystemet, det er det samme som 22 i titallssystemet.